Vi burde vært langt bedre forberedt på å møte en pandemi, sier Ap-leder Jonas Gahr Støre, som etterlyser handlekraft, entydige råd og bedre beredskap. Han får svar fra statsminister Erna Solberg. Erna Solberg, statsminister i Høyre. Først i går så meldte nummer to i regjeringen, kunnskapsminister og venstreleder Trine Skei Grande, at hun kommer til å trekke seg. En ny fiskeriminister er enda ikke på plass etter at Geir Inge Sivertsen trakk seg. Norge kan være på vei inn i en økonomisk resesjon, og vi skal håndtere en pandemi. Hva for konsekvenser har det at regjeringen nå blir manglende to ministre i en så krevende situasjon? Det har ingen betydning for den situasjonen vi har på koronaviruset, at vi ikke har en fullt ut fungerende fiskeriminister, eller at vi har et skifte som vil komme i kunnskapsdepartementet. Det er slik at vi har en kunnskapsminister som fullt ut jobber inntil man får fritak fra å sitte i regjeringen fra kongen i statsråd. Sånn at alle disse funksjonene er dekket opp. Det vil være full beredskap, og vi jobber intenst nå med det som er den viktigste prioritet nummer én, nemlig å sørge for at Norge kommer igjennom situasjonen med koronaviruset på en måte som gjør at vi både har færre som er blitt syke, færre som faktisk kommer til å dø av dette, og at vi samtidig klarer å bevare vekstkraften i norsk økonomi for fremtiden. Så en kunnskapsminister på oppsigelse og fiskeriministeren som har gått av. VG skriver i dag at regjeringsprosjektet framstår som skjørere enn noensinne etter at FRP forlot regjeringa og Grande meldte seg ut. Tek deg feil. Jeg synes det er leit at Trine Skei Grande slutter. Jeg har forståelse for hennes situasjon. Du skal være motivert for å lede et parti, du skal være motivert for å lede det i regjering, men Venstre har flinke statsråder som kommer til å dra Venstre sine saker godt i regjeringen, og det kommer de til å klare. Men tek ikke dette bort fokus fra den viktige jobben det faktisk trenger å gjøre i regjeringen? Nei, vi har fullt fokus på det vi trenger å gjøre i regjeringen, og det har vi hatt i alle disse dagene. Ok. Apropos det, et spørsmål som jeg lurer på i samband med hvordan det i regjeringen selv håndterer koronasmitta. Kan det nå samle hele regjeringen og kongen i et rom til statsråd? Og kan det samle hele regjeringen til en budsjettkonferanse som det skal ha på, etter planen skal ha på mandag? Er det forsvarlig med tanke på smitte? Det er slik at vi sjelden er hele regjeringen i statsråd. Det må være en mer enn halvparten for å være til stede for å ha et fungerende statsråd. Og det er vanlig praksis, og sjelden alle er til stede på en gang. Og så kommer vi til å ha budsjettkonferanse. Det er jo slik at det er ingen som har symptomer eller for øyeblikket har vært i utsatt situasjon av regjeringens medlemmer. Da er det mulig å ha budsjettkonferanse og få gjennomført dette. Det er ikke så mange personer som er til stede på en budsjettkonferanse. Og så er det slik at kommer noen i karantene, kommer noen i den situasjonen at de ikke kan være, så er regjeringen fullt ut mulig til å fungere også med teknologiske løsninger, hvor man kan jobbe hjemmefra også som statsråd og koble seg opp. Dette har vi sikret, så landet kommer til å styres uansett om vi er noen syke, om alle sitter i karantene eller annet. Det kan vi også ha både regjeringskonferanser, og vi kan ha godt fungerende statsråd for å få dette til. Ok, vi skal snakke mer om krisehåndteringen for Jonas Gahr Støre, leder i Arbeiderpartiet. Du mener regjeringen burde vist mer handlekraft og hatt mer entydige råd. Hva for konkrete tiltak er det du mener burde vært på plass tidligere? Nei, jeg har påpekt at faren for en pandemi har vi visst om nå i 10 år. Det har vært en av de største kartlagte truslene samfunnet står overfor. Jeg mener vi ikke har forberedt oss godt nok på det. Det har vært et forslag i Stortinget om mer lagring av utstyr, testutstyr, medisiner som er blitt stemt ned. Og ulike beredskapsminister og folkehelseminister har ikke tatt tak i dette sterkt nok. Og så mener jeg at vi i startfasen av denne krisen har hatt for springende utydelige råd. Nå er jeg opptatt av at vi bør snakke her og nå hva som ligger foran oss, for det kommer til å kreves i døgnet som kommer ganske kraftige beslutninger som hele landet bør lytte til og ta hensyn til. Og da tror jeg vi må over fra det at vi overlater hver kommune til seg, hver arbeidsplass til seg, til å få noen råd fra landets øverste ledelse som det er trygt å følge og som ikke er springende. Erna Solberg, er det greit at det er hver enkelt kommune som skal håndtere en pandemi?
Det er det lovverket Stortinget faktisk har vedtatt knyttet til innenfor de rammene som finnes i lovverket i dag. Men så er det jo sånn at det er ulike faser i dette, og det betyr at nå er det mye kraftigere råd fra myndighetene sin side. For nå er vi over en fase som altså kom på tirsdag, når vi så at smitten kunne ha spredt seg uten at vi kunne klare å følge det tilbake inn til de tiltakene og det at folk kom utenifra inn og gikk i karantene, og at de hadde smittet folk direkte rundt seg. Fra nå av så er det jo da betydelig sterkere krav. For eksempel det kravet som kom i går om ingen møter med arrangementer med over 500 deltakere. Det er gjort i forhold til smittevernloven. Det betyr at det er et forbud rundt det. Og de kommer altså først nå. Men samtidig så er det altså en rekke sykehusleger, kommuneleger og ordfører som sier det har vært vanskelig å finne ut hva en faktisk skal gjøre. I tillegg så har jo ulike kommuner håndtert dette svært ulikt. I Bø i Vesterålen så stengte de alle skolene uten å ha noen smittetilfeller, mens andre kommuner har holdt skolene åpne. Hvorfor er det riktig at dette blir håndtert så forskjellig? De tiltakene som iverksettes nasjonalt gjelder hele landet. Så vil det alltid være tiltak her som noen kommuner kan ha sterkere, de kan ha grunn for det, for situasjonen i deres kommune har vært annerledes. Og smitten har vært ulikt fordelt i landet, det vil være ulike tiltak som iverksettes. Men etter hvert så vil jeg skjønner at det er ulike tiltak til ulike situasjoner, men det har jo også vært ulike tiltak til like situasjoner. Ja, men vurderingen vil være i det verk enkelt. Så har vi ett tilfelle som også kommunelegen har vært ute og beklaget, og det er at man ikke møtte det Ryanair-flyet som landet på flyplassen på Torp, til tross for at det burde det vært gjort. Det har han også beklaget. Så vil det være feilvurderinger som gjøres i dette. Det vil være menneskelige feil som gjøres i krisesituasjoner, og det må vi altså være innforstått med at det skjer. Men det som skjer nå er at vi trapper opp alle disse tiltakene, og vi kommer til å komme tydeligere tiltak etter hvert som det utbrer seg mer. Og derfor er det ganske tydelig nå at vi har karantenebestemmelser. Nå blir alle som kommer på en flyplass og vil fly til Norge fra områder hvor det er utbredt smitte, informert om at da blir de satt i karantene når de kommer til Norge. Det betyr at de fleste kommer til å si at de ikke kommer til Norge. Når vi sier at vi ikke skal stoppe flyene derfra, så er det fordi vi også vil ha nordmenn som er i disse områdene hjem raskest mulig, sånn at de blir satt i karantene her, får behandling og ikke utsetter seg selv eller andre for smitte ved å forsøke å tråkle seg gjennom ulike deler av Europa. Okay. Det vi også Jonas, gjør, ja, jeg skjønner at vi har mange tiltak. Ja. Vi må bare bytte litt på ordet her, fordi at Jonas Gahr Støre, du kritiserer regjeringen ganske sterkt. Er dette en situasjon? Nei. Er det riktig? Og faktisk, det burde ikke stå sammen jo, og slutte opp om regjeringen. Men det er det første jeg sier i alle sammenhenger. Vi støtter de som står i førstelinjen, særlig helsepersonell, som nå skal ta store påkjenninger. Og vi støtter regjeringen når de kommer med tiltak som kan bøte på dette. Det kan være helt trygg på, og jeg er helt tydelig på det. Det som er viktig nå, og derfor så står jeg her nå og sier, det blir en debatt om hva som har vært opp til nå. Jeg har sagt hva jeg mener om det, men nå står vi her vi står. Og da vil jeg si at jeg vil oppfordre statsministeren så sterkt jeg bare kan til å si det er bedre å gjøre litt for mye tidlig enn å komme for sent. Jeg vil bare sitere en, den kommunen som er sterkest rammet per innbygger, Frosta i Trøndelag. Der sier kommunelegen, prosessen vi nå er preget av uendelig rekke vurderinger og beslutninger basert på manglende og usikker. Mangelfull og usikker informasjon og kvalifisert gjetning. Altså, fagmyndighetene våre er veldig gode, og de gir råd basert på en usikkerhet. Men nå ser vi hva Danmark gjør. De er et land som har omtrent samme smittesituasjon som oss. Der står statsministeren i front og gir råd om å stenge skoler. Det er veldig kraftfulle råd, som hun sier, kanskje er for mye for tidlig. Men det som er bildet der ute av legene i sykehusene, av hjemmesykepleien som skal hjem og behandle syke mennesker, inne på sykehjemmene der vi har gamle og sårbare mennesker, det er gi oss et tydelig, klart grep på vår sektor. Og så får dette være en avgjørelse mellom regjering og Folkehelseinstitutt og helsedirektorat, men jeg vil oppfordre så sterkt jeg kan, gå heller ut med et kraftfullt tiltak som man i ettertid kan si, vel, det var kanskje å ta litt hardt i, enn å komme i ettertid. For den smitten... Steng skolene, er det vel, det skjer jo nå da, tydeligvis i Oslo ser jeg, i deler av skolene. Det bør være enhetlig råd, og selv om det er en kommune hvor man ikke er rammet, så er jo dette viruset nå løs, og det kommer til å ha en vekst som er så kraftig dersom det ikke settes inn kraftig tiltak som skaper sosial kontakt mellom mennesker. Og da mener jeg, det var situasjonen vi ble kritisert etter svineinfluensaen, at Bjarne Håkon Hansen tok for hardt i. Jeg mener det var riktig å gjøre det, for det var bedre å gjøre det enn å komme for sent og komme på et skudd. Erna Solberg, han etterlyser kraftigere tiltak, kraftigere råd.
Og de kom i går, og det kommer til å komme kraftigere råd etter hvert som vi ser en utvikling på sykdommen. Og det er klart, vi kom i en ny fase når smitten bredde seg, sånn at vi ikke kan følge alle smittesporene på samme måte som tidligere. Men så er det viktig å huske at vi skal ha kraftfulle råd, vi skal ha kraftfull innsats på dette. Derfor så er det jo sånn nå at nå er oppfordringen at alle som kan ha hjemmekontor, bør ha hjemmekontor. Derfor er det kraftfulle. Vi ser jo ute nå at det er færre som reiser i trafikken på grunn av de rådene som går nå. Og det er klart vi skal ta tydelige steg på det, men vi må også huske konsekvensen. For eksempel hvis vi stenger alle skolene i Norge, da får vi et problem med foreldrene som er helsepersonell og som skal være og hjelpe de som er syke. Derfor må vi se hvilke krav vi setter, og hvordan konsekvensene i resten av samfunnet blir, for at vi kan oppnå det som er aller viktigst, nemlig at vi har nå mobilisert godt nok ressurser til den førstelinjetjenesten, til å hjelpe de som blir syke, sånn at færrest dør, flest får god behandling, og at vi sørger for at samfunnet vårt fungerer. Bør du komme inn og stenge skolene hvis de har mange smittet? Hvis det er mange smittet på skolen, så er det et tiltak som de bør gjøre. Og derfor gjør man, men det er en vurdering av skolebygningen, om det er i en, og det er en lokal vurdering som må gjøres i det enkelte tilfellet, hvor det er. Men vi kommer til å ha sterkere råd i et skritt fremover. Universitetene nå følger opp de rådene som kommer ut av at du ikke skal ha møter med 500 ansatte. Det betyr at de begynner å ha 500 til stede. Det betyr at de kommer til å ha flere bruk av videoforelesninger, jobbe på andre måter. Sånn må samfunnet vårt fungere i tiden fremover, og så må vi lytte til de faglige rådene. Og jeg som politiker kan selvfølgelig synse mye, men for meg er min grunnstamme i dette. Jeg lytter til faglige råd fra vår fremste ekspertise. Jonas Gahr Støre, regjeringen lytter jo bare til faglige råd. Ja, men det er helt riktig. Og jeg har selv burde det gå lenger enn det da? Nei, men jeg har vært leder for de faglige rådene, og politikere har til syvende og sist ansvaret for hva man kommuniserer ut i befolkningen. Og jeg tror en viktig ting, når vi er i anerkjennelse til det, nå står helseministeren der, nå snakker statsministeren, det er viktig at de som er de valgte lederne fronter de rådene som er mest inngripende. Og jeg synes helt inntil i går så var det jo selv fra våre faglige myndigheter veldig usikkerhet rundt om sånne fly fra land vi ikke skal reise til, kan lande i Norge. Vel, nå kommer disse menneskene i karantene. Men det er jo det mange som jobber i helsevesenet har oppfattet som usikkerhet. Og derfor jeg sier at det politiske vi har valgt, og statsministeren leder en regjering som er valgt, de bør også formidle det som folk der ute opplever, og de etterspør klare og tydelige råd, og derfor er det sterkeste jeg kan si, vi støtter regjeringen, og jeg vil oppfordre dem så sterkt som mulig, kom med tydelige råd, det er bedre å gjøre litt for mye tidlig enn å komme bakpå med de konsekvensene det kan få. I morgen så planlegger regjeringen å legge frem tiltak for å avdempe situasjonen i økonomien. Vi hørte det i Dagsnytt, Erna Solberg sier at det varsler tiltak i milliardklassen, samt utsette innbetaling av formuesskatt, og det har også varslet endringer i permitteringsreglene. Hva for bransje er det som vil merke tiltakene det setter i verk først? Ja, først og fremst så kommer vi også til å gi fullmakter til at helsevesenet vårt kan fungere godt, for dette er jobb nummer én, sånn at det er noe av det første vi kommer til å legge på bordet i morgen. Men de bransjene som i første runde nå er utsatt, er flytrafikken, det er reiselivsbransjen, det er utelivsbransjen, det er områder. Og vi jobber med en første pakke nå, og så har vi sagt at vi kommer med mer etter hvert. For dette kommer ikke bare til å koste de milliardene vi må legge på bord i morgen, men til å koste flere fremover. Rett og slett for det at vi ikke skal miste viktige jobber og arbeidsplasser. Men alle tiltakene kommer ikke til å være ferdige i morgen, og det synes jeg er viktig å understreke. Det er de strakstiltakene vi har jobbet med nå, og så er det en fortløpende utvikling. Så det kan komme raske nye tiltak fra regjeringen i ukene som kommer, rett og slett fordi at denne situasjonen er alvorlig for veldig mange jobber, den er alvorlig for mange bedrifter. Støre, din nestleder, sier i DN i dag at tiltak av regjeringen har varslet puslete, og ber deg se til Danmark. Hva kan vi lære av deg? Ja, nå får vi se hva som kommer i morgen, men det hun har påpekt her er at dette formuesskattegrepet, som da treffer de som har formue, familieeide bedrifter og så videre, det er begrenset i forhold til hvordan det treffer alle de bedriftene som nå blir rammet. Det danskene har gjort er å ta arbeidsgiveravgift, merverdiavgift, som treffer alle bedrifter. Og så er det et forhold, det blir endringer i permitteringsregelverket, det er bra. Men da er jo det noe som letter belastningen for bedriftene. Det må være sosialt rettferdig. Det kan ikke veltes over på arbeidstakere. Det bør komme noe på det i den pakken. Okay, og det bør være en betenkning rundt hva som skjer på foreldre som er hjemme når barn er syke. Vi har så lite tid igjen. Vil permitteringsreglene gå ut over arbeidstakere, eller vil det gjøre endringer her?
Vi følger opp de tiltakene som jeg har hørt at Arbeiderpartiet også tidligere denne uken annonserte var de viktige tiltakene. Det som vi nå ser er at vi har fått de samme innspillene alle sammen på viktige andre tiltak. Derfor har vi sagt at vi skal jobbe med alt sammen. Takk Erna Solberg og Jonas Gahr Støre.